Og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. I dag så blir det en helt sykt spennende video. Jeg er selv veldig, veldig spent på hvordan dette kommer til å gå, og hvor mye penger jeg kommer til å bruke i dag. Fordi nå er nemlig Julie på vei til meg. Hun skal på besøk til meg i dag, og vi skal bare slappe av og gjøre noe gøy. Så derfor så tenkte jeg å filme det her. Fordi jeg har tenkt til å kjøpe alt Julie vil ha hvis hun klarer å gjette prisen på den tingen hun vil ha. Jeg er veldig spent på hvordan det kommer til å gå, om hun er flink til å gjette ting eller ikke, om hun kommer til å rane lommeboka mi i dag, eller om hun kommer hjem med ingenting. Det blir veldig, veldig spennende å se. Jeg gleder og gruer meg. Jeg har sagt til Julie i dag at vi skal gjøre noe veldig gøy, men jeg har ikke fortalt hun hva vi skal gjøre enda. Hun er veldig spent, og hun gleder seg, så dette her blir en overraskelse for henne. Så jeg tenkte at vi skal ta turen ned til Oslo City for å gå gjennom alle butikkene der, eller de butikkene Julie har lyst til å gå innom. Og så skal hun få lov til å velge liksom ett eller to ting fra hver butikk hun vil innom. Gjette prisen på de, og så ser vi om hun klarer det eller ikke. Ja, jeg håper dere liker denne videoen og har lyst til å gi meg en stor tommel opp. Husk også å abonnere på kanalen min, trykk på bjella ved siden av abonner-knappen for å bli en del av VIP-skåden min her på YouTube. Da får du varsler hver gang jeg legger et video, og det vil du ikke gå glipp av, jeg lover. Så hvis du allerede er en del av VIP-skåden min her på kanalen, så må du veldig gjerne legge igjen en kommentar under her. Husk også å være en av de første til å kommentere. Det er gøy. Og så kan vi egentlig bare vente på at Julie skal komme nå. Hun er rett rundt hjørnet, så det blir veldig spennende. Ok, da kom akkurat Julie, og jeg skal nå fortelle hva vi skal gjøre. Er du spent? Ja. Kan du gjette? Nei. Ok, vi skal dra ned til Oslo City. Og så skal vi gå inn i alle butikkene du vil. Og så skal du få velge deg noe. Og så skal du få alt det du vil. Hvis du klarer å gjette prisen på tingen. Å, herregud. Så, men det går bra med liksom 5 kroner, liksom, men... Ja. Skjønner du? Mm. Er du klar? Ja. Ok, skal vi dra ned til Oslo City? Ja. Ok, let's go. Ok, da er jeg. Ja. Da er vi på vei til den første butikken. Ja. Hvor vil du gå først? Kanskje Big Book. Big Book? Ja. Ok, det er denne veien. Ikke juksing, det er ikke lov å jukse. Nei. Ok, hvis du jukser så blir du diskvalifisert, da går vi ikke i noen flere butikker. Nei, jeg lover at okay. Ikke jukser. Jeg gleder meg! Jeg også! Ok, så da er det bare å se etter noe fine plagg. Jeg var ikke redd for å se prisene. Var den fin? Gjett da. 200. 200? Oh, 399. Du var langt unna. Da får du finne noe annet å se. Den? Ja, den var fin. Ja. Skal du gjette på den? Vil du gjette på den liksom? Det er siste plagget her inne du kan gjette på. Det må ja. Være 200. 299. Du skulle gjette 300. Ja. Åh. Da ble det dessverre ingenting fra Big Book. Så da er det bare å gå videre. Kanskje du skal gjette litt høyere? Ja, tror jeg. Hvor vil du gå nå da? H&M. H&M? Ok. Ok, da er det bare å gjette i vei. Her er det masse salg også. Den er fin. Den var fin. De er enige. Skal du gjette på den da? Den var fin. 300. 149. Ja, jeg får ingenting. Ok, du kan prøve to ting til her inne da. Den? Ja. Jeg må tenke. Den må være 200. 200. 125. Åh. Siste sjanse her inne. Den her, rosa genseren bak. 100. 100?
akkurat 100. Ok, det her er på salg, så det kan godt hende. Det er riktig! Oh my god, ok, da må du ha den da. Ok, hvor vil du nå da? Kubus? Ja. Da går vi innom her også. To plagg, kanskje tre hvis du tar alle feil. Ja, den var fin. Den var fin? 125. 125? 249. Ok, gjett da. 100. 100? 199. Det er 100 kroner unna. Ok, så du ville ikke gjette mer på Kubus, så nå er vi på vei til en sminkebutikk, fordi det ville Julie ha. Så vi får se om hun får det. Ok, du fant highlighter. Gjett pris da. 100. 100? Du, hva koster den highlighteren her? 280. 280, ja. Okay. Den klarte du dårlig. Så nå får du tenke deg godt på før du gjetter. Ok, gjett på en body splash da. 200. 200. 159. Du var 40 kroner unna, så du kan få en fordi det var liksom bare 40 kroner. Skal du ha den da? Ja. Ok, vær så god. Tusen takk. Vi er enda ikke ferdige. Hvor vil du nå da? Sko kanskje? Ja. De. Ok, gjett da. Det er ganske dyrt med sko da. Det, ja. Kanskje 400. 400? 800 koster det. Så det var litt feil. Du vil jo ha en highlighter. Da kan du prøve å gjette på den prisen her. Hva tror du? 300. Så du det? Nei. Det er riktig. Seriøst? Ja, 315. Åh, da må jeg kjøpe den til deg da. Ok, det blir dyrt for meg det her, men så nå går vi videre. Så skal vi se om Julie finner en ny butikk. Hun går foran der. Ok, der er eplehuset. Jeg håper ikke hun ser den butikken der. Der. Ok. Ok, hva vil du gjette på? En Mac. En Mac? Ok, hvilken Mac? MacBook Pro, det som jeg har? Ja. Den står der borte. Ok, gjett da. 15 000. 15 000? Å, herregud. Ja. Å, herregud. Haha. Du skulle gjette litt høyere. Du skulle gjette 26 000. Da hadde du fått den. Men nå kom vi på en kul idé, og det var å dra hvor? Dyrebutikken. Dyrebutikken. Så skal hun gjette på et eller annet dyr, og så ser vi om hun kommer hjem med et levende vesen. Det blir spennende å se. Er det ikke du som vil ha fisk? Jeg vil ha skilpadde. Ja. Den var søt. Hva sier pappa hvis du kommer hjem med en sånn da? Det er bare med mamma. Ok, skal du gjette på dvergehamsteren da? Ja. Ok, gjett da. Det er et levende vesen altså. 200. 200? Skal vi se. 300, så det var litt feil. Ja. Da ble sikkert mamma glad. Ja. Ok, neste butikk. Glitter. Yay. Ansiktsmaske, ok, skal du gjette på det? Ja. Ok, hva gjetter du? 100. 100? For en? Ja. 49. Det var litt for mye, det var dobbelt så mye det. Ok, skal du gjette på den? Ja, 100. 100? 249. Ja. Skal du prøve deg på sko igjen? Ja. Ja, de var fine. Ok, gjett pris da. 400. Jeg tror det er litt dyrere enn det egentlig. 1799. De var fine. Ja. Ok, skal du gjette? 1000. 1000? 999. Så du hadde riktig.
Oh my god, da må jeg kjøpe de til deg. De var jo dritfine da. Den her har jeg ønsket meg så lenge. Seriøs? Ja. Ok, skal du gjette på den? 1000. 1000? 649. Tusen takk. Vær så god. Takk. Ok, da har vi akkurat kommet oss hjem til leiligheten min igjen. Og er du fornøyd? Ja, veldig. Du er verdens beste. Ja, bare hyggelig. Kan du bare vise kjapt hva du klarte å gjette riktig på, og hva jeg kjøpte til deg? Ja. Du fikk nye joggesko som du sa at du trengte. Jeg trengte det. Ok. Oh my gosh. Jeg er en highlighter. Highlighter, den er også sykt fin, fra Urban Decay. Og så fikk du deg noe på Victoria's Secret. En parfyme. En sånn body splash parfyme greie. Stemmer. Den var så sykt kul faktisk. Jeg håper dere også likte denne videoen her. Og hvis dere vil at jeg skal lage noen flere lignende, hvor jeg bruker opp alle pengene mine, så må du huske å abonnere på kanalen min, for jeg er snart på 100 000. Hvis du allerede er en del av VIP, og har trykket på bjella ved siden av abonner-knappen, så nuss til deg. Og så må dere huske å gi meg en tommel opp på denne videoen her, sjekke ut kanalen til Julie, og så prates vi veldig snart igjen i min neste video.